Ma vedi, sono te? È un test. Oh, Men begynner ikke å spørre ut i gangen når jeg ikke Det vet. er jeg Den er vet inn i huset. Den er faen ikke inn i huset. i gangen når jeg Nå er døra åpen, da. Jeg ikke ut, ja, nå er døra åpen. Nå steng den døra di. Hvor faen er du igjen? Tja. Flaska mi, den er du blanda på vei. Jo, det er blandevann jeg har, jo. Au! Skal jeg kjøre det til sykehuset, eller? Ja, kjør til sykehuset, men jeg er skit over. Kjør man på øyre, ja. Kjør man på øyre, Jeg er politikontroll på øyre, de står i sivilklær og kaller inn folk i år. Men gjør de det. Seriøst, de står eneste og ser at politiet, de er rett og slett på ankelen der. Ja, du da, senere, ja, senere. Senere, ja, jo. Må da, du fant ikke mye igjen i kveld. Du fant ikke mye igjen i kveld. Nei. Skulle du være med? Ja. Nei. Au! På grusby da, skal jeg ha med dram, jo. Nei, hva da? Skal ikke, bra, jeg skal sprøyte på Fjellberg. Magnus, sier du ikke skal sprøyte? Hvorfor sier han det? Slå du klikke på, jeg tror jeg. Nei, nå har jeg klikket. På sprøyten min, da. Det er Fjellberg jeg skal ha på den, jo. Jeg er plutselig din, ja, nå. Ja, det er min, han. Jeg som et par drang. Morre, jeg er helt kuffet. Au. Au. Du må ta en sko, da. Det er fint å si, jeg også.